Hei, det er Håvard og Åge Pluss. Jeg får med hver sted og så får 30-års jubileum. Og så nå står jeg utenfor Fløibanen. Og så skal jeg spørre folk og sånn om hva de syns. Ja, og så får vi da begynne da. Ja. Ikke? Nei. Unnskyld, kan jeg få lov til å... Kan jeg liksom... Unnskyld? Nei. Men jeg kjenner ikke ut da. Hei! Kan jeg bestemme med deg, hva ser du? Og så er det sånn 30 års dag, og så... Nei, jeg har ikke visst en gang. Ok, det var sånn medieverstedet i Bergen, sant? Så det er 30-årsjubileum, for det er sånn medieverstedet, og så lager de film og sånn, og det har de gjort nå i 30 år, da. Og så er det jævlig kult, for det er sånn at de lærer folk å lage videoer, og så film og sånn, greier sånn her, da. Vet du hva, synes du det er kult? Kom da, kan du ikke få stille spørsmål? Kom an, nå! Kom igjen, svar nå! Han må ha medieverstedet nå! Kom igjen nå! Jævla galt! Kom igjen nå! Går det bra? Hva skjer? Går det bra? Kom igjen, følg meg. Jævla! Elendig program, elendig program der. Du kan faen ikke lage show. Er det rart jeg ikke klarer det, sånn som han drøver på? Nå skal jeg faen meg lage show. Nå skal jeg lage show, altså. Fy faen. Dere to, bli med meg! Nei! Nei! Nå! Gå! En der borte! Kom an! Kom igjen! Gå inn med noe! Kom an, inn! Gå inn du også! Nå skal vi lage show! Og så skal dere kose dere! Velkommen til Håvards time! Men nå skal det være jævlig bra show, altså, og så, hva er det da? Ja, og så en kompis, han skal være gjest, han i helvete. Jeg har han her, det vil si, jeg har ikke han her da, han er ikke her, jeg er jo ikke, men sånn, jeg bare ringer han her, sant? Så patcher vi gjennom, liksom, sant? Så, ok. Han i helvete da, for det er forrige uke, sant? Så liksom, men i hvert fall. Hallo igjen! Du, hva, det skjedde noe morsomt i det siste da? Si noe morsomt da. Kan ikke folk sjekke innslagene før vi sender dem? Ja, det var jo interessant, kan man si. Ok, nå står vi her da, så... Så skal de bli med da, de er sånn folk, og så har jeg spurt dem fordi at de skal være med på sånn blåtur. De vet ikke at de skal være sånn gjester på, nei jeg mener at de skal være sånn blåtur da, for de vet ikke det. Og nå har jeg jobbet jævlig lenge da, for jeg har stått og gått rundt, og så har jeg snakket, og så har jeg prøvd å få med folkene. Det er utrolig vanskelig da, men jeg har jobbet utrolig mye for det. Og, men nå har jeg klart å få det til. Og de skal være med, og vi setter oss i taxien, den står og venter på oss, så vi er der om 2 minutter. Okay, see you later, alligator.